Herregud, burde komme at jeg får. Ja! Det er så vidt! Hvem er i studio? Hvem andre? Per Christian PC Fatefix, velkommen! Tusen, tusen takk! Det er en ære å komme her! Det, jeg må bare si, I love you, dere Radio Nova, den beste timen! Jeg har sagt det før! Hold du da i pizza stemning! Og den mikrofonen får kjørt seg. Den mikrofonen får kjørt seg i dag. Og det, det er akkurat sånn det skal være når selveste PC Partyfix er i studio. Herregud. Og Benjamin, vi pleier jo å si at dette blir en sending utenom det vanlige. Det sier vi jo hver uke, men nå kan vi mene det. Endelig kan vi mene det. Benjamin, det vi tenkte, PC, vi har jo snakket mye om sånn aktiviteten på Facebook før, men vi lurte på, er det noen mulighet for at vi kan lage en sånn film akkurat nå, mens vi er på lufta? Selvfølgelig! Kan vi prøve det? Ja. Det hadde vært veldig gøy, for det, du vet jo som regel hva du skal gjøre. Du prater inn i telefonen og filmer litt rundt deg og hvor du er og sånne ting. Så kanskje vi kunne prøve å gjøre det nå, at vi lager en Facebook-film. Men du kan bare ta regien, du, PC, og kommentere og si hva du vil, så bare, vi bare er her. Ok, ja. Folkens, er dere klare? Ja. Awesome. Make some fucking noise! Da teller vi til tre! Oslo, vi er dere klare? En, to, tre! Da er vi i gang! Da setter jeg på kameraet på mobilen! Oslo, vi er i gang! Her koker det! Her lages det VIP-film! Yeah. Det koker på Radio Nova, den beste timen! Hollywood-stemning og Ibiza-stemning her i Oslo på Chateau. Plutselig ble jeg litt usikker på hvem som er gjest og hvem som er programleder. Ja, det er helt mulig å vite. Vi har altså fått VIP-sjefen til å lage en film akkurat nå. PC, kommer denne her på Facebook? Ja, gjett om den kommer på alle YouTube-kanaler og Facebook, og den blir sendt rundt i verden nå. Fantastisk. Ja, det koker det helt inn på. Ja, du lover den beste timen direkte. Jeg tror både meg og deg sin del, Benjamin, så energinivået kan jo gå litt ned i løpet av en sending. Man blir jo litt sånn sliten. Ja, jeg kjenner meg igjen i det du sier nå. Ja. Ja. Men det, vi kan ikke si det samme om deg, PC. Du holder det oppe. Ja, altså, i den bransjen her, så selvfølgelig, jeg blir litt sliten noen ganger, men jeg må jo bare pine deg, trykke på og bare, det går jo i 290 hver dag, eller kanskje mer. Ja, men det er jo... Vi får bare ha en Red Bull, vet du, eller noe annet, så er det bare, wow! Men når du våkner om morgenen, er du trøtt i trynet da, eller er det liksom, wow, med en gang? Ja. Det kommer an på vær og vind, men altså, klokka 06:00 så ringer min mobil, okay. Og da er festen i gang, da står jeg opp og åpner videre. Jeg har børn i sengetøy hjemme, så jeg åpner videre og bare står opp og bare sier, halleluja, ny dag, ny muligheter, business, det er så gøy. Altså, så går jeg inn på badet, tar en dusj, smører meg med kremer og bare... Nei, du synes som en scene fra Løvenes konge. Herregud. Jeg er så glad for at jeg stilte det spørsmålet. Ja. Det er vakkert. Herregud, men ok, nå er vi i gang her. Vi må ta det. Står opp med solen, smører meg med kremer. Vi må ta det videre. Herregud, PC. Ok, du har smørt deg med kremer. Du har kanskje spist litt VIP-frokost? Ja, egg og bacon, nypress appelsin, hver dag? Ikke hver dag, men når jeg sitter på Ernst Hotel, så får jeg jo den beste frokosten. Ja. For det er der du har kontor, på Ernst Hotel. Ja, på byens hotteste hotell i Kristiansand, Ernst Hotel, der sitter jeg og har kontor. Så der er alle hjertelig velkommen på en god cappuccino på kontoret mitt i Kristiansand. Ja, riktig. Så det er litt sånn, hvis folk ikke vet hvor, hvor du er, let på Ernst Hotel. Ja. Eller hvis det er kvelden, let på Kik. Ja. Ja. Vi skal høre på en måte den du fulgte opp med etter den store hitten. Litt annen sjanger. Ja, litt annen sjanger. Det er jo, dette her har jeg faktisk lurt litt på, PC. Fordi den første låta, Pappa betaler, PC's party-låt. Ja. Men så kommer du med låt nummer to. Det er en vanskelig andre låta. Mange band og artister har slitt med andre låta. Mm. Ofte lager andre... en andre låt som er helt lik som den første. Ja, ikke sant? Prøv å følge samme spor, samme titel og sånne ting. Ja. Men du gikk da fra ikke festlåta. Ikke dette tilfellet. Nei, for Benjamin, hva er dette? Hva er låt nummer to? Låt nummer to har titelen Unbreakable. Nei, Unshakable. Unshakable. Og allerede der så er vi jo på en litt annen, litt annen planet enn Pappa betaler. Litt mer følsomt. Ja, det er det. Ja. Og så er jo selve låta litt annen gate også.
Hva var tanken? Hvorfor det store spranget fra låt nummer 1 til låt nummer 2? Vi fant jo ut at i dag lever vi i 2015. Som sagt, da må vi tørre å være oss selv. Vi må stå for den vi er for. Og i dag har du lov å være alt. Altså, uansett om du er homofil eller lesbisk eller rett frem eller uansett hva det er, du må bare tørre å være deg selv. Åpne skapet, komme ut av skapet, bare være deg selv. Det var derfor vi lavde denne låten. Ja, for okay. At vi skal, man må, eller, rett og slett, ja. Ja, vær den man er. Det er en hyllest å være den du vil. Skal vi høre Unshakeable, da? Vi hører Unshakeable, Taoma and the VIPs. Vær så god. Mine møter det ser jeg på ernst ofte. Eller på Joey and the Juicy, da, for jeg blir så glad i Joey and the Juicy. Ja. Det er bare, wow. Ja. Der har jeg fått egne VIP-jus, så det er deilig. Men finnes det, har de en jus som på en måte er oppkalt etter det? Ja, nei, men jeg sier hver gang jeg kommer, så sier jeg det der PC-spesial VIP-jusen, så vet de hva jeg drikker på Joey and the Juicy. Hva er det i den VIP-jusen? Her er det mye gøye ting, du. Jeg er glad i jordbær, vet du. Ok. Det er ikke tvil om at det er veldig bra å ha en VIP-sjef i studio. Det bidrar til god stemning. Å, herregud. Hvor lenge pleier disse filmene å vare? Nei, nå er det en... Ja, hvor lenge skal vi holde på i dag, folkens? Ja. Nei, jo, det er du som er ikke sånn. Jeg tror det er best å gi seg på topp. Jeg tror det er best å gi seg nå. Nå gir vi oss. Tusen takk for oss. Yes! Å, herregud. Vi har gjort... Det der er ett minutt med eksklusiv Ibiza og VIP-stemning. Det er det. Herregud. Nå er det følt som å være i Hollywood. Vi har gjort mye rart i dette studioet, men dette her var litt sånn bizarre greie, at vi lager en Facebook-film mens vi... Var på DAB+. Dette er veldig nytt. Veldig nytt. Vi er på DAB+, er vi. DAB+. Det er noe av det nyeste man kan være på. Det er faktisk det. Ja. Hørte mye skryt om DAB+.